og jakt etter en koselig fritidsbolig ved havet. Nå har vi en kjempefin mulighet på Averøy. Her selges det nå en flott fritidsbolig, oppført i 2001, med solrike uteområder og nydelig utsikt mot havet. Eieren, som har vært produsent av Ålhytta i over en mannsalder, fant sin drømmetomt nettopp her. Inndørs finner vi en romslig stue med vedfyring, spisegruppe og glassdør ut til terrassen. Det praktiske kjøkkenet ligger i åpen løsning og har alt av hvitevarer og god skapplass. Badet er også praktisk og fint, med flislagt gulv, dusjkabinett, toalett og innredning med servant. Det er totalt to soverom, og i kombinasjon med hems og karnapp er det godt med sengeplasser i hytta. Det er også en herlig badstue tilhørende badet. Nyt livet sammen med trivelig besøk på den romslige terrassen. Her kan man nyte den flotte utsikten mot Atlanterhavsveien. Her har man kort vei til både havet og flotte turområder, samt nært Kårvåg med tilhørende butikker, skole og barnehage. Synes du den er gjennom, men det ser interessant ut? Ta kontakt med meg. På telefon 454 16 750 eller oystein@viseiendom.no.